overtreff. Dette her er et system som Senter for offentlig økonomistyring nede i Kristiansand har bygget. Det bare forsterker meg i troen på at de nede på Sørlandet kan ingenting om IT. Men det er altså et SAP-basert system. Det er et svært ERP-system som alle bruker. Så har de bygget en tjeneste opp på det. Ideen er ansatte skal gjøre jobben selv. De begynner sånn. Bruker ID, passord. Ikke mitt vanlige bruker-ID på høyskolen. Eget brukernavn, eget passord. Tungvint. Ansatte skal selv holde orden på persondata. I praksis, for oss vitenskapelige ansatte, så det er bare reiseregninger vi bruker dette systemet til. Men de i administrasjonen skal også føre arbeidstid. Lønnsmeldinger presenteres her i stedet for papir. Reiseregninger, webbasert system, en modul i SAP. ESS bruker seg mange, og vi skal se på den løsningen som Direktoratet for økonomistyring har laget. Ideen, ansatte skal gjøre noe av det administrasjonen gjør i dag. Det er ikke noe dum idé, det kan være effektiviserende. At vi kan gjøre jobben med færre ressurser. Det som heter effisient. Altså vi bruker mindre ressurser på å gjøre samme jobb som tidligere. Forutsetningen er selvfølgelig at vi har en tidsbesparelse. Hvis du flytter arbeid fra kontorsekretærer til professorene, så har du egentlig ikke tjent. Det er kun hvis dette kan gjøres fortere av den enkelte ansatte enn administrasjon. Eller i tillegg, så kan du tenke deg at du kan få en kvalitetsheving. Godt eksempel, bestille flybillett selv. Jeg vil si, det er mer effisient. Jeg gjør jobben, altså før måtte jeg ringe reisebyrået, og da brukte jeg kanskje 20 minutter på å fortelle, 10-20 minutter på å fortelle hva jeg var ute etter. Nå gjør jeg jobben selv og bruker mindre enn 10-20 minutter. I tillegg får du bedre oversikt, og du sparer penger. Så da vinner vi på alle plan. Det samme internettbank, du vinner på alle plan. Du slipper å stå i kø i banken. Du får gjort jobben selv, du får mer oversikt. Så en internettbank og en reiseportal, de er effisient, bruker mindre tid, og de hever kvaliteten. Vi skal gi en det jeg kaller en uformell evaluering. Vi forventer et intuitivt system. Når de innførte det systemet her, så hadde de et 2 timers brukerkurs for alle ansatte. Hvorfor er det feil? Hvorfor fungerer ikke det å gi 2 timer brukerkurs for alle ansatte? Det er sant, noen er på reise. Noen er syk. Så du må kanskje ha 2 og 3 kurs for å få med alle. I tillegg så har du nyansatte. Så du må egentlig gi kontinuerlige kurs da. For den nyansatte kan jo risikere at han reiser første uken han er ansatt. Eller skal føre noen timer første uken han er ansatt. Så egentlig kan du si, hvis du skal ha et sånt system som det her, så må det være intuitivt. Det må ikke kreve opplæring. Så i det øyeblikket de inviterer til 2 timers kurs, så er det enten 2 unødvendige timer, eller så er det noe galt med systemet. Det kan gå lang tid mellom hver gang du bruker systemet. Du er på kurs i dag, og så går det 2 år før du får din første reise, da du glemt alt du har lært. Så helt klart, sånne system må kunne brukes uten opplæring. Ja, en del ting har de forsøkt rettet opp, uten at det påvirker helheten, så jeg har ikke giddet å gå gjennom alle disse forholdene andre på nytt igjen. Første feil, den alvorlige, det er ikke definert mål for systemet. Ikke noen steder har funnet noen mål for det systemet her. Det de sier at den ansatte skal administrere seg selv, er det et mål? Veldig klart at hvis den ansatte var på Sydpolen, og det kostet mange millioner å ha en sekretær der, så kan det være et mål. Men for oss så sier det ingenting. Så når vi lager et datasystem, eller uansett hva du gjør, så bør du kunne ha et mål for det du gjør. Det jeg tror som skjer her, og som jeg stiller spørsmål om litt pent, det er at man tror at når man bruker IT, så har man oppnådd noe.
det er det jeg skriver i den kronikken i Bergens Tidende som har sagt mange ganger før. Staten tror at når de bruker IT, så har de fått et mer effektivt system. Men det er selvfølgelig bare tull. Det kan hende at IT-systemet er tyngre enn det som var før. Når vi skal bruke IT, er det fordi vi helt sikkert kan si vi skal bruke IT for å oppnå det her, for å oppnå et mer effektivt system. Så det er dessverre det som går igjen med mange datasystem. De skal vise hvor kule de er. Og de har ikke oppgitt noen andre mål. Så de tror i staten at IT er så effektivt at bare du kjøper noen PC-er og kobler de sammen, så har du oppnådd noe. Så enkel er verden ikke. Og hvertfall når du driver systemutvikling, så må du tenke helt klare mål for systemet. Som jeg sa, 2 timers opplæringskurs. Mer for de som jobber med administrasjonen. Betydelige kostnader og betydelige problemer. Greit nok i alle startkurs, men hva med nyansatte? Skal de gi fortløpende kurs? Hva med de som ikke bruker systemet på lang tid? Skal de få oppfriskningskurs? Systemets bruke for enkle administrerte oppgaver bør være intuitivt i bruk. Helt naturlig. Så det er en alvorlig feil med systemet. Tungvint innlegging. Vi velger først ESS i hovedmenyen på internetsiden og klikker på pålogging. Unødvendig mellomsted. Pålegging er bare tull. Jeg er aldri logget inn på min maskin på høyskolen. Det burde vært nok. Her heter systemet SAP. Ikke ESS. De blander sammen de to. Nå tror de skal kalle det ansattportalen. Sier de, nå heter det ansattportalen. Men det står fortsatt SAP rundt omkring på nettsidene. Så de har ikke vært strukturert. Klient burde vært utfylt. Men forsvinner hvis du, det står egentlig da høyskole i Molde her. Men hvis du gir galt passord, så må du forsvinne den til neste gang. Men det hele her er bare tøft, fordi at jeg er allerede logget inn på en maskin, og jeg bør nok. Hva sier den? Ingenting. Passord. Ja. Vi har åpenbart fått noen penger under bordet fra Bill Gates, for du kan bare bruke Internet Explorer. Før var det 8, nå er det 9. Lenge etter at 9 kom, så gikk de over til 9. Jeg bruker Chrome på min maskin. Virker ikke her. Det virker delvis, men ikke helt. Et krav, og i hvert fall for et offentlig system, er at systemet må understøtte den nettleseren kunden velger å bruke. SAS kan ikke si, vil du fly med oss, så må du bruke Internet Explorer. Hvorfor sier ikke de det? Jo, fordi at 50% av kundene bruker Chrome, eller noe annet. De vil gjerne at de kundene også skal kunne kjøpe billett på SAS. Altså så lager de system som virker på alle nettleser. Og det er ikke spesielt vanskelig å få til i dag. Dette her viser dårlig programmeringshåndverk. Det er også prinsipielle grunner. Internet Explorer 9, det er Microsoft-produkt. De kan ikke si at du må bruke et Microsoft-produkt for å skrive reiseregning i starten. Bare tull. Systemet er ikke tilgjengelig via nett. Det er fryktelig rart. For når du endelig lager en nettbasert løsning, så er det fordi du kan nå en hvor som helst i verden. Og et reiseregningssystem for eksempel er jo greit å nå hvor som helst i verden. Da kan du tegne med at da legger du inn disse postene etter hvert du er ute og reiser. Det er vel en rimelig måte å gjøre det på. Men her må du være logget inn på høyskolen. Du kan bruke VPN selvfølgelig, men du må være inn på høyskolen. På forrige torsdag hadde jeg et møte med en fyr nede i Stavanger som driver et firma som heter TravelText, og de baserer seg på at du fører reiseregningsposter via SMS. Sånn, så du har betalt en taxi på 250 kroner, så legger du inn en post, 250 kroner taxi, og så går det rett inn på websiden og blir en del av reiseregningen din. Det er ganske smart, for da kan du liksom fylle ut fortløpende. Du sitter og venter på flyet, så fyller du med taxien. Sånn. Kjøper du en pizza på Gardermoen på 189 kroner, så fører du 189 kroner mat, og så sender du det rett til reiseregningen din. Så det her er jo ikke gjennomtenkt. Når du lager et webbasert system, så bør det være tilgjengelig for hvor som helst. Hvis du velger avslutt-knappen, så tror du at du er utlogget, skjermbildet forsvinner, men du er fortsatt innlogget. Du kan komme tilbake. Du må også lukke
nettleseren. For å være helt ute av stedet må nettleseren lukkes. Det er et lite problem som de ikke har klart å løse. Vi har nok et brukernavn her. Men jeg har allerede brukernavn på høyskole. Hvorfor skal jeg ett til? Og så sier de at de skal bli bedre med et nytt ildungesystem. Det har de sagt i 4 år nå. Passet må være på 8 tegn. Det skal inneholde bokstaver, tall og spesialtegn. De må skiftes hver 120. dag. Noe som gjør det helt umulig å huske passordet, altså må du skrive det opp. Jeg skriver det opp i et notepad-dokument som ligger på arbeidsbordet mitt, så bare klipper det derfor og legger det inn her. Det reduserer sikkerheten. Og effektiviteten. Hvis du bruker det her en sjelden gang, så må du legge inn nytt passord hver gang du bruker det. Tåpelig. Men, i tillegg til å ha tungvint passord, så er sikkerheten svak. Startpassord sendes på e-post. Så glem passord, så sender de et nytt på e-post. Til min konto på høyskolen. Så hvis jeg glemmer å logge ut her når jeg går til pause, så kan dere si til ESS, oi, jeg glemmer passordet mitt, og så får dere et nytt passord, så dere kan lese på e-mailen som står her. Så her har de 4 låser på hoveddøren, og så bare 1 lås på bakdøren. Problemet er, hvorfor skal de ha sånn sterk sikkerhet i det systemet her? Det er ingenting i det systemet her som er noe hemmelig. Det eneste er kanskje bankkontonummeret mitt for lønn. Men de kunne jo fjerne det fra systemet og heller legge det inn på en annen måte. Så her forsøker de å beskytte ingenting. Det er ingen som går inn på det systemet her og sender reiseregninger i mitt navn. Ganske uinteressant. Standardisert grensesnitt, der liker jeg, altså du har en meny her, og så har du ting du skal fylle ut her. Oversiktlig, greit system, standard, så det skal ikke vi kritisere. De har noe som heter kontor, og noe som heter persondata. Hvor tror dere bildet mitt ligger? Det ligger under kontor. Men så er det kanskje forventelig under persondata, nå ligger ikke bildet i hele tatt. Så litt sånn unaturlige kategorier, uten at det er så farlig. Ja, lønnsregninger ligger under betaling, ferie under fravær. Dette er ikke norsk. Jeg har ikke betaling når jeg jobber på høyskole i Molde. Jeg har lønn. Betaling, det jeg gir til han som klipper plenen på meg. Han får 200 kroner betaling, men jeg får altså lønn. Og det heter lønn i Norge, det heter ikke betaling. Det er veldig rart, det er gjennomgående i det systemet her, så har de rare ord. Ferie ligger under fravær. Vel, vel, teoretisk sett, men jeg sier ferie er såpass vanlig at det blir lagt under ferie. God terminologi er av vesentlig betydning for å lage brukervennlige systemer, og det har de ikke her. Lønn. Før fikk du et papirskjema, en lønnsmelding, den 12. i hver måned. Nå har de flyttet deg til ESS, og så ser det sånn ut. Til tross for at jeg har en svær skjerm, så i et lite vindu her, så får jeg frem lønnsmelding. Og det sier hvis jeg bruker Chrome, så får jeg ikke den frem i det hele tatt. For Chrome viser PDF på en annen måte enn de her forventer. Men her, det her er jo et skjema, sant, som egentlig er så stort, og her må jeg spole både horisontalt og vertikalt for å lese skjema. Håpløst. Og så er det en ting til de ikke har forstått. Det er at en lønnsmelding er 2 ting. Det ene er de dataene som står her, det andre er en påminnelse om at du har fått lønn. Så når jeg kom i posthyllen min, så fikk jeg dataene på papir, men også påminnelsen ved at konvolutten ligger der. Nå legger de det inn i systemet, og altså får du ingen påminnelse. Så du kan gå måneder før jeg gidder å se på disse lønnsmeldingene. Ja. Jeg lurer på, er det noen problemer med integrasjon i SAP, eller er det bare at ESS er så... Nei, det er det at ESS er dårlig programmert. Altså, de har laget dette systemet, brukt 70 millioner kroner uten å tenke ut hva de vil forsøke å oppnå. Og da blir det selvfølgelig noe tull til slutt. Og så har de vært lite flinke på brukergrensesnitt, og så har de rotet med terminologien. Mange ting her som er ikke gjennomtenkt i det hele tatt. Jeg har et liggende system som brukes i Bergen, skitenkelt. Det er ikke noe fantastisk det heller,
men det er 100 ganger bedre enn det her. Og det var ingen opplæring, det brukte bare rett frem. Men det gikk fortest den gangen jeg fylte ut papirskjema. Hva gjør du med lønn? Jeg sier send lønnsmeldingen på e-post. Er det en god idé? Ja, da får du påminnelsen. Du ser lønnsmeldingen der. Du ser at lønnen kom inn. Du kan trykke delete eller save det. Du kan trykke delete, fordi jeg samtidig vil legge inn lønnsdataen i datasystemet her. Så noen som sier, nei, men du kan ikke sende lønnsmelding på e-post, fordi at lønnsmeldingen må inneholde personnummer. Du har ikke lov å sende personnummer på e-post. Og så sier jeg, å, det var veldig vanskelig. Hva gjør du da? Du sender forkortet lønnsmelding, sender du på e-post, uten personnummer. Og så legger du den fullstendige lønnsmeldingen med personnummer inn her. Så får de lønnsmeldingen i systemet, men de får en forkortet versjon på mail. Uten denne personnummer. Så det er ikke noe problem. Men når jeg vil ha data inn hit, så vil jeg ikke ha det på den formen. Jeg vil ha det som sumlønn, sumreiseutgifter, kilometer kjørt, sånne ting, slik at jeg kan prosessere det. Sånn, hvor mye reiser hadde jeg i år? Hvor mye reiser hadde jeg første halvår? Hvor mye reiser hadde jeg siste halvår? Fordi dataen her er jo egentlig papirdata. De kan ikke gjøres noe med. Så jeg sier at det er lurer å glemme papiret. Presentere lønnsstatistikk at brukeren kan utnytte det også elektronisk. Sånn. Få det som lønnsregning i tabellformen, summerer opp, og så videre. Feil her. Du er bokstavlig talt helt opptatt av papiret. Du forstår ikke at den gamle lønnsmeldingen som så sånn ut, den var begrenset av papirformatet og papirmediet. Nå har du nye muligheter, da er det tåpelig å presentere den på den måten der. Vi får ikke noe varsel om at vi har fått lønn. Dette systemet virker bare for fulltidsansatte. Vi har mange deltidsansatte og timeansatte. De får ikke konto i ESS på lønnslipp på papir. Har de brukt e-post, har vi dekket alle de, et system for alle. Nå har de et papirsystem for timelærerne og et elektronisk system for oss andre. For å vise hvor idiotisk det systemet her er, skal vi ta reiseregning. Og det er egentlig, altså det er ikke bare et dårlig system, det er et kaotisk system. Utgangspunkt, vi har vært på seminarer i USA. Alle utgiftene skal registreres i ESS, for vi vil ha pengene tilbake igjen. Den måten staten opererer på er at når jeg utreiser, så betaler jeg alt med kreditkort, og så kommer jeg tilbake og skriver reiseregning, så får jeg pengene tilbake. Og forhåpentligvis får jeg tilbake før de går ut av kreditkortet. That's the system. Så staten lar oss betale utgiftene selv først. Vi velger oppretting av reiseregninger. Det har jeg snakket med før. Dette er et dårlig ord. Hvorfor det? For oppretting kan bety to ting på norsk. Det ene kan betydningen er å lage noe nytt. Opprette. Det andre er rette opp. Det finnes et ord som heter ny. Veldig enkelt å bruke på et ord som ikke kan misforstås. Ny reiseregning er ny reiseregning. Andre reiseregning er andre. Og vis reiseregning er det tredje. Men det her har ikke de fått til. De har ikke noe vis. Hvis jeg skal se en gammel reiseregning, så må jeg trykke endre. Men faren med å trykke endre er at da får du tilgang til endre på data, og da tror jeg administrasjonen at jeg har endret den. Sånn? Så i alle system som jeg har laget, så har jeg vis, kanskje ny først, ny, vis, endre, fjern. Og så oppgir du en ID her, sant? Et ordrenummer eller et eller annet. Ny ordre med det nummeret, vis ordre, da kan ikke du gjøre noen endringer, det er bare en ren presentasjon, ufarlig. Endre, da går det inn og endrer den. Fjern, fjerner du den. Så kan det være passord og sånne ting på noen av de her. Så oppretting og reiseregning er fullstendig galskap. Ja, og det her har de fortsatt, det her, altså det her, har dere gjort det, så ville det vært flau. Du kan velge, du skal opprette denne her reiseregningen, eller lage den nye reiseregningen, så kan du velge mellom tre alternativ. Innlandsreise, utenlandsreise, innlandsreise, dagsreise. Hva er feil her? Det mest spesifikke må komme øverst. Hvis jeg har dratt til Oslo og kommet tilbake igjen, da har jeg en innlandsreise, sant? Så velger jeg den.
Når jeg sier at jeg dro i dag, kom tilbake i dag, så sier de at det er feil, du skulle velge innenlands dagsreise. Den må komme foran den. Det mest spesifikke må alltid komme først. Fordi at den reisen til Oslo var en innenlandsreise, men hvis jeg tar innenlandsreise, dagsreise, så sier jeg, ja, det var det det var, sier jeg, så velger jeg den. Og jeg vil også skrive innenlandsreise med overnatting her, da, for å skille de to fra hverandre. Dårlig. Vi velger utenlandsreise fordi vi vet USA. Vi får frem et skjema, og det her ligner på det vi er vant til fra før. Egentlig så ligner det veldig på papirskjema. Og det er en fare med, for jeg tenker, vi har de her tenkt papir, eller har de tenkt digitalt? De her har tenkt papir. Så her har du reisestart, reiseslutt, reiseland, reiseårsak. Vi skal se litt på den. Her kan du legge inn utgifter du har hatt. Men ofte så begynner jeg å fylle ut her. Er det logisk? Ja, for jeg vet at jeg pleier å glemme parkeringsgebyr, og det koster jo pinene mer å parkere enn å fly på året nå. Så derfor begynner jeg med parkering. Hvis du begynner her nede før du fylte ut det, så låser systemet seg. Men hele poenget med et skjema er at brukeren kan velge hva slags rekkefølge skal utnytte de. Ingen av de systemene jeg har laget for noen bedrift forventer at du fyller ut skjema ovenifra ned. Du kan fylle ut akkurat hvor du vil. Poenget er at før du går videre til neste skjermbilde, så må du selvfølgelig ha lagt inn reisestart og reiseslutt. Men jeg vil begynne med parkering, for de glemmer jeg. Det er jo ikke mulig her. Systemet låser seg. Så et brukervennlig system, brukeren bestemmer rekkefølge, det er jo det som er hele fordelen med skjema. Når jeg skal fylle ut beløpet, så stopper det hele opp. Hva skjer? Når jeg begynner å fylle ut parkering først, jo, systemet låser seg. Og så er det en feilmelding som står helt nederst på siden. Og det er da kokkelig munke. Det sier meg ingenting. Så jeg går ut av reiseregningen og inn igjen for kryptiske meldinger. Det er fordi at jeg har gjort en feil, og da kommer jeg ikke inn igjen før det går til en halvtime. Det er et eller annet sånn sikkerhetssystem. Det er helt kokkelig munke. Når jeg fyller ut reiseregningen i min rekkefølge, kommer følgende melding nederst på skjermen med liten skrift. Fyll ut alle obligatoriske felt først. Feilmelding står nederst på skjermen. Det er en del systemer som gjør det. Det er ikke særlig smart. Feilmeldingen må være synlig. Det er et brudd i din prosess. Det må komme tvers av skjermbilden øverst oppe, slik at du ser den. Nå har jeg da fått litt mer erfaring, så nå vet jeg at jeg må fylle opp ovenifra ned. Starter med dato øverst, fyller ut reisemål, klikker for frem reiseland, for du kan ikke skrive det, du må velge det fra en liste. Og i de første versjonene her måtte du vente 1,5 minutter før du klarte å finne ut at Pittsburgh var i USA. Går litt raskere nå. Men det er bare tull, du bør få lov å velge å taste inn, eller velge fra liste, og selvfølgelig skal ikke det ta mer enn et brøkdel sekund å hente frem noe og sånt. Så vi har kun valg på land, og ikke inntasting. Det tar mye lengre tid å finne USA i den listen enn å skrive USA. Og så er det noe idiotisk system her. Jeg finner ikke USA her, for du er på hvor faen USA blitt av. Men så ser jeg, her står det 1-100. Jeg må trykke pil, og da får de neste fra 101-202 eller noe sånt. Det er ikke det vi er vant til. Hva vi er vant til? Vi er vant til at du får hele listen her, og så scroller du. Men hvis jeg scroller her, så scroller jeg bare mellom de 101 første land. Så her har de klart å gjøre flere feil. En, et ulogisk system her, helt unødvendig, brudd på all kommisjoner. Scroll bare så ikke går helt ned. Hvorfor viser ikke de 201 land med en gang, i stedet for å vise de bolker på 101, og så bør du få lov å taste inn. Komboboks er jo supert her. Så hvis jeg reiser til Den Dominikanske Republikk, så kan det hende jeg forsøker å velge listen. Men skal jeg til USA, så slår jeg de tre tegnene ganske fort. Så listbokser der vi velger fra en liste er et greit alternativ, men du må også mulighet til å taste inn. Komboboks er ideell løsning, sånn som vi gjør i IB151. Den kombinerer fordelen med den og fordelen med den. Jeg skriver seminar. Det går bra. Så ber han om reiseårsak. Og her har vi også... Systemet kan ikke norsk. Nå har jeg tappet mye på det her, så nå har de skrevet reiseårsak og reiseformål. Nå står det to ting. De har ikke tatt vekk den gamle. Det er en årsak til å fly dette ned.
men det er ikke en årsak til jeg er ute og reiser. Så reiseformål er et langt bedre ord. Vi har et formål med reisen. Delta på et seminar. Formålet med flyturen var ikke at flyet skulle dette ned. Det var en årsak. Årsak er ofte om en hendelse. Hvorfor skjedde denne hendelsen? Ofte en hendelse som er ukontrollert. Reiseformål var det på papirskjema, det burde de brukt her. Så de har valgt veldig rar terminologi, og de har ikke klart å endre på den heller, hvilket betyr at de ikke forstår hva de holder på med. Ja, de har et system der du fyller ut detaljer her, og så trykker du overfør, så går det ned i skjemaet under. Fordelen med det er at her får du masse detaljer, og her kan du samle det. Ulempen er, du taster inn her, og så er du så fornøyd, og glemmer å trykke på den. Og da forsvinner dataen. Hvis du skal gjøre det her, så må det i hvert fall være sånn at du automatisk overfører det ned dersom brukeren glemmer det å gå til neste skjermbilde. Men problemet her er altså, du har masse data her, her har du et skjema, den del her, og så har du en tabell her nede, masse felt. Og så vil de ha skjemaformen her, og så trykker du der, så går de ned hit. En mye bedre idé, fyll ut direkte her, ta vekk det tullet der. Da har du sluppet den feiltasten. Jeg tror det er blitt sånn nå. Hotell koster $320 for 3 netter. Vi legger inn det her. Vi nå bedt om å gi tilleggsinformasjon. Fyller ut. Beskrivelse av hotell. Altså når jeg fyller ut reisegreier nå, så skriver jeg alltid stort hvitt hotell midt i byen. Hva er beskrivelse? Det de vil ha, det er jo navn på hotellet. Ikke en beskrivelse, for det er noe helt annet. Kan du beskrive seilet? Ja, så vil jeg si det er et stort hotell som ligger i sjøkanten. Sant? Litt ideen er at jeg skal illustrere et seil og en mast og en sånn seilbåtseffekt. Hva heter det? Det heter seilet. Sant? Så beskrivelse er ikke norsk, men jeg skriver da masse lange setninger om hvordan hotellet ser ut. Sant? Litt skittent hotell som ligger i en bakgate i byen. Sant? Vi er bedt om å gi tilleggsinformasjon, trykker overfør. Der har vi lagt inn kostnaden $320. Yes. Da kommer det inn i den tabellen. Hotell, $320. Valuta, US dollar. Kurs, 5,37. Utbetalingsbeløp, og så videre. Utlegget blir lagt inn med en kurs på 5,37,310. Det var dagens offisielle valutakurs. Hva er feil med det? Feil med det er at jeg betalte ikke hotellet i dag. Jeg betalte hotellet for 2 uker siden. Da var det en annen dollarkurs. Er det en ting som vi er 100% sikre på? At dagens valutakurs stemmer ikke. I tillegg, hvis du er så kyrkadum at de får lov å definere kursen, så taper du 2%. Hvorfor det? Jo, for vi betaler hotell med kreditkort. Og dette er ikke den kursen Visa tar av deg, eller Mastercard. De legger på 1,5-2,5% i tillegg. Det er deres gebyr for å gjøre transaksjonen. Visst nok, så har de en litt bedre kurs å starte med enn det Norges Bank har, men altså, du betaler mer enn det som står her. Så kreditkortkursen er annerledes. Den offisielle kursen vil da aldri være aktuell. Løsningen er å oppgi beløpet i norske kroner. Det er det vi er bedt om å gjøre. Men da har vi et problem. For kvitteringen var på $320, og beløpet nå 18,24, så det er ikke en direkte samsvar. Så de som skal kontrollere kvitteringen mot mine poster, de lurer på hvor er denne der 1824-kroner-posten. Og så, ja, det er sikkert det hotellet til 320, og så må du gjøre en kalkulator, og det må være det hotellet til 320. Så du får litt dårlig kommunikasjon mellom kvitteringene og reiseregningen. Jeg forsøker å legge inn seminaravgift på $1,000. Det er ikke et valg i utgiftsmenyen. Det er veldig rart, for det er jo laget for universiteter og høyskoler, og seminaravgift er en ting vi betaler. Legger inn noe annet. Nå får jeg se kursen. 5,37, det fikk jeg ikke i hotelleksempelet.
Men jeg betalte avgiften 1.6. For det er sånn, hvis du betaler avgiften et halvt år i forveien, får du mye billigere pris enn om du betaler i siste liten. Såkalt tidlig registrering. På det tidspunktet var kursen 6.05. Jeg legger inn 6.05 der og trykker overfør for å få beløpet inn i skjemaet. Da får jeg en feilmelding. Kursavvik på 10% er for høyt. Hvem har skyld i det her? Jo, Hanna Bernanke, som var finansminister i USA. Det var en periode at dollaren var ganske svak. Men det er i hvert fall ikke min skyld. Du kan ikke gi en feilmelding at kursavvik på 10% er for høyt, for av og til varierer kursen ganske mye. Og skal du til Zimbabwe, så varierer kursen med 10% fra den ene dagen til den neste. Dette her er fullstendig idiotisk programmering. Det du bør si en advarsel, kanskje er kursavvik er for høyt. Men egentlig bør ikke du gi det heller. Ok, hva gjør jeg? Jeg endrer dato til 22. Ja. Først forsøker jeg å endre dato til 22.10. Nei, første feilmelding er at 1.6 ligger ikke innenfor reisetiden. Det er en annen feil jeg har gjort. Her er kalenderen. Jeg reiser fra Norge der, kommer tilbake den dagen. Hva er reisetiden? Vel, det er på en måte reisetiden, men jeg betalte seminaravgiften her borte, så på annen måte dette reisetiden. Ok, men så jeg fikser datoen fra 1.6 til 22.10, og da får det der kursavviket for høyt. Så de tvinger deg til å jukse. Så hva ender jeg opp med? Ja, og til tross for at systemet ikke aksepterte kursen, blir beløpet lagt inn, men med kurs på 1 krone. Så jeg har betalt 1000 dollar, og skal få tilbake 1000 kroner. Det er veldig rart, men alle sånne feil går i statens favør. Så det er livsfarlig. Altså enten, hvis du gir feilmelding, så legger du ikke inn noe. Du kan ikke gi feilmelding og si, hva jeg opererte med ditt feil dollarkurs, så jeg kutter ut og regner med at det var kroner han opererte med. Det er jo det de gjør her. Det er galskap. Jeg legger inn det her nå som 6050 norske kroner. Ok, da har vi problemet. På reiseregningen så står det annet, 6050 etter jeg har rettet opp. Og på kvitteringen står det seminaravgift $1000. Så det er ganske stor avstand mellom det som står her og det som står på kvitteringen. Men jeg blir tvunget til å gjøre det. Legge inn fiktive datoer, legge inn fiktive kurser og fiktive navn. Så får jeg en telefon mens jeg er på å fylle ut reiseregningen for en kompis som spør om mitt nye kontonummer. Jeg husker ikke, men tenker jeg, det ligger jo i ESS. Går til persondata på hente det frem, finner kontonummer, leser det opp for kompisen, går tilbake til reiseregning, men der ligger det ingen reiseregning. Hele hensikten med Windows og den typen systemer er at du kan operere med mange vinduer samtidig. Altså jeg kan sitte og skrive på et dokument, og så kan komme en mail, en annen som spør om en oppgave i Visual Basic, så henter jeg frem den, svarer på den og går tilbake til det dokumentet jeg skrev. Det er ikke mulig her. Dette er et system du kan holde på bare med én ting om gangen. Ja, så fikk jeg, det skjer masse rot i systemet. De har fikset litt av de feil, men i første versjonen var det masse feil, der du kanskje kunne tro at du var logget ut, mens du ikke var det. Som sagt, grunnprinsipp bak Windows er at vi jobber med flere ting samtidig. Alle system unntatt det her tillater vi går ut i en av operasjoner. Vi vil selvfølgelig få en advarsel, men hvorfor ikke bare mellomlage denne reiseregningen automatisk, så når du går tilbake så henter du den opp igjen. Jeg holdt på å fylle ut en reiseforsikring for min mor på gjensidige, og så fikk jeg en telefon midt inne i prosessen som tok en time. Når jeg kom tilbake så var jeg logget ut. Greit nok, tenkte jeg, ja. Jeg får taste inn på nytt igjen. Så logget jeg inn igjen, og så sa denne gjensidige systemen, hei Kajsan, du holdt på å fylle ut en forsikring, vil du få sette der du slapp? Ja, sa jeg, så hentet de opp alt sammen. Sånn bør system virke. Du mellomlager, og så når bruker kommer tilbake igjen, så får han beskjed, vil du få sette der du slapp. Vi fikk timeout. Timeout var opprinnelig på 2 minutter. Den er ganske drøy. Du holder på å fylle ut en reiseregning,
Og så leter du etter en kvittering, sant? Ikke finner du den i lommen, og så ser du i vesken din, sant? Og så ligger den på pulten. Da har det gått mer enn 2 minutter. Timeout. Hva skal timeout på et reiseregningssted være? Vel, jeg vil si et døgn. I hvert fall et døgn. Hvorfor det? Jo, for av alle mine prioriterte oppgaver, det å fylle ut reiseregningen, det er den som er lavest prioritert. Hvis noen ringer, tar jeg telefonen, hvis noen kommer med spørsmål på mail, kommer det en student på besøk, så svarer jeg alt det. Reiseregningen er den lavprioriterte. Så sånn som det var før, så måtte jeg sette lapp på døren, ikke forstyrr, og så måtte jeg jobbe med reiseregningen. Om statsministeren ringer, eller det skjer noe på meg, bare holde seg unna, for nå holder jeg på å fylle ut reiseregning. Det var tåpelig. Ja, du får masse sånne feilmeldinger. Om du får laget reiseregningen og sender den videre til godkjenning, så kan ikke du se på den. Du kan bare velge endre, som jeg sa. Men endre er en sterk kommando. Den gir oss tillatelse til endre. Jeg vil bare se, husket jeg å ta med parkeringsgebyret siste gang? Hvis svaret var nei, da må jeg endre. Men hvis svaret er ja, så bare lukker igjen, og ingenting er skjedd. Så regningen stoppes i godkjenningsprosessen, for jeg vil se om jeg har husket det her, og da må jeg sende den inn på nytt igjen. Og det er selvfølgelig alle som har lært det minimum om databehandling vet at det er veldig stor forskjell på å lese og se på ting, og skrive eller endre på ting. Lese er uskyldig, det kan du gjøre så mange ganger du vil. Skriveoperasjoner kan ha konsekvenser, altså må du skille de to kommandoene. Vi må kanskje akseptere at systemet går sakte av og til, i praksis aksepterer vi det ikke. I dag forventer du at systemet går fort. Du kan aldri akseptere at inntastede data går tapt. Når jeg kjørte noen tester, så mistet jeg data 2 ganger. Flere andre anledninger har mistet data. Det går ikke an, det er ikke akseptabelt. Dette her er svakt. Altså, Skattedirektoratet har fått forferdelig mye skryt på sine system. Men i de, jeg vet ikke hva det er nå, men jeg har fylt ut noen momsskjema på skjermen. Og da tastet jeg rett inn, og så kalkulerte og regnet. Og så plutselig fikk jeg, skulle lage det, fikk jeg beskjed at teknisk feil. Med en melding som stod tvers over hele skjermen, så kunne jeg ikke engang se hva som stod bakom, så jeg hadde ikke engang tallet. Ellers ville jeg bare tatt opp kamera, tatt et bilde av skjermen, og så tatt det inn på nytt igjen. Vet du hva som er feil da? Feil var at skattedirektoratsystemet, de får jo mye skryt, men jeg hadde vært å kjefte på dem da, for det fungerte jo ikke det systemet der. Og de gjort en banal feil. Det var en banal feil det. Her ute sitter kunden, jeg, og fyller ut et eller annet momskjema. De har en webserver som alle andre har. Og så har de et backoffice-system. Sant? Det er ting med disker og hele skiten. Dette kommuniserer med brukeren. Når brukeren sier lagret, så går det over hit og blir lagret. Det som skjedde med Skattedirektoratet, som har skjedd med SAS og mange andre, er at det her fungerer, dette fungerer ikke. Så du får ikke vite at det ikke fungerer før du skal lagre. Og jeg gikk inn på nytt igjen. Ja, da jeg fikk opp webserveren, så bare lagde inn 2 datafelt og trykte lagre. Gikk det til helvete på nytt igjen. Hvordan unngår du her? Jo, det er veldig enkelt. Før du kommuniserer med kunden, før du viser et skjema til kunden, så tar du en dummy lagring her. Du lager et eller annet, en post. Hvis du da får beskjed at denne serveren er nede, backoff-systemet ikke virker, så sier du til kunden, dessverre, systemet nede, forsøk igjennom, hva det er, 5 minutter. Du må teste at den er oppe, eller, det finnes en annen mulighet, hvis webserveren ikke klarer å lage det, så lager han her, og så sier han til kunden, backoff-systemet vårt fungerer ikke, vi har mellomlagret datene, vi vil overføre dem til backoff-systemet når det kommer på luften igjen, vi sender deg en melding når det er gjort. Men du kan ikke la kunden miste data. Så jeg har fulgt ut momskjema på papir i 10 år etterpå det, og jeg har sagt at jeg gjør det fordi at det datastemmet de har ikke fungerer. Og det samme her. Tap av data skal aldri skje. Ja. Systemet gir inntrykk av en bruker logget ut, mens systemet fortsetter oppegående, så du behøver ikke bruke systemet utenom din egen kontormaskin. Hastighet gikk veldig tregt, det går fortere nå. Men altså, hvis systemet, hvis du bruker en time på å fylle ut en reiseregning, der en halv time hadde vært nok, så koster det ganske mye penger altså.
Masse feil i systemet, lite robust, skaper frustrasjon og forvirring. Uforståelige meldinger. Ja, altså, vår administrasjon sender melding til meg og sier at ESS-systemet er nede. Tenk om alle de, hvor mange system bruker jeg? Kanskje 200-300-400 system. Tenk om alle sammen skulle sende beskjed, for Amazon skulle sende, Kaido, systemet vårt er nede, vi regner med å komme opp igjen senere i dag. Hvorfor er det feil? Jo, feil er at jeg har ikke tenkt å bruke de 400 systemene akkurat nå. Så du sender ikke feilmelding om at systemet er nede. Da må jeg logge inn i, jeg går inn i ESS, og det første skjermbildet jeg får er at systemet er nede. Men jeg vil ikke at disse her systemene skal fortelle meg at de er nede, for det er ikke sikkert at de kommer til å merke det en gang. Så det holder de fortsatt på med. De klarer ikke å håndtere forskudd, for du kan be hvis du er redd for å sitte med store utgifter, så kan du gå og be om forskudd. Men det har ikke de lagt inn i systemet. Og hva gjør de? Jo, de legger inn en fiktiv reiseregning på den datoen. Og så når jeg kom tilbake her, så har jeg langt inn i å fylle ut reiseregning, fikk beskjed at det ligger alle en reiseregning på den datoen. Det var noe administrasjonen har lagt inn for at jeg har fått forskudd. Men de går ut fra at de nekter deg å ha to reiseregninger på samme dag. Det synes jeg er ulogisk. Altså, jeg kan gjøre mer enn én ting på en dag. Og du når både Ålesund og Kristiansund på en dag. Du kommer til henne. Jeg skal ha to reiseregninger på samme dag. Jeg kan til og med dra til Bergen og tilbake igjen, og så til Oslo og tilbake igjen. Det skal jeg også klare å gjøre på en dag. To reiseregninger. Så det er litt rart. De har ikke helt forstått hva det her egentlig innebærer. Tenk på de som reiser mye. De reiser, har mange reiser på hver dag. De forstår ikke hva de holder på med. En jobbreise kan foregå på mange måter. Det kan være en kombinasjon med privat reise. Det kan være én reise flere oppdragsgiver. Det håndterer ikke ESS. Ingen av de her tingene håndterer de. Reiser en reise. Jeg har altså vært i Bergen, betalt av høyskolen, og så har jeg dratt på seminar på Voss, betalt av UiB. Så noe av reisene betalt i UiB, andre betalt av høyskolen. De antall dager jeg har vært i Bergen skal ikke belastes høyskolen alle sammen for noen betalt universitet. Så ESS har formalisert reiseregningen, men tilbyr ikke en komplett formalisering. Så la oss tegne det sånn. Jeg tror vi bare får sett at vi er ferdige med det her skipssystemet her. Før vi gir oss. Her er reiseregning, og reiseregning er komplisert. Det er uendelig mange varianter. Papirsystemet takler alle variantene. For hva kan gjøre papirsystemet? Jo, på papir så kan jeg si at summen blir 4000. Så kan jeg gjøre sånn, og så sier 2000 til høyskolen, og 2000 til Universitetet i Bergen. Så tar jeg kopi og sender ene regning til UiB, andre regning til høyskolen, og halvert beløpet. Det de har gjort, de har formalisert det her, og så har de gjort noe sånn, de har noe vi ikke trenger, og så er det veldig mye vi trenger som ikke er med. Store deler faller utenom. Men de forlanger at du opererer inn boksen. Papirskjema har jo all verdens fleksibilitet, så det håndterer alt. Dette håndterer nesten alt, men det er deler de ikke håndterer. Ingenting av de tingene her. Ja. Systemet er ofte nede. Hvis sånne e-poster får, det er noe ustabilitet i ansattportalen etter oppgradering. Dette berører både tid, fravær og reiser. Nå har jeg bare prøvd tidsregistrering, fikk noen feilmeldinger underveis, men nå har fullt mulig registrert tiden. Hva som skjer med omsøkelsen og reisingen vet jeg ikke, for det har jeg ikke prøvd. Sånn sender de til oss hver gang systemet er nede. Jeg har lagt inn en message read outlook som sier at hvis det står ESS eller ansattportal, så kast de. Jeg er ikke interessert å høre om prosessene på det systemet. ESS tilbyr en elektronisk løsning med elektronisk innsending. Og vi fortsatt skriver ut kvitteringen og sender de inn på papir. Eller vi kan skanne de, hvilket tar omtrent like lang tid som printe. Så må vi skrive egen forside og leveres manuelt. Så dette er et halvveis elektronisk system. Reiseregningen går på et tiendedels sekund fra min kontormaskin til administrasjonen. Men jeg må ta med alle kvitteringene, klistre de opp på noen papirark og gå ned og levere de med en egen forside. Noen av feilene bare tellmessige, men skaper problemer. Andre feil er langt mer alvorlige og kan føre til feil refusjonsbeløp, som oftest for lite.
ubrukelig. Noen spurte om å være med på å kritisere det systemet for å få det bedre, så sier jeg ja, det er en måte å få det bedre på å kaste. Det finnes andre system som er bedre enn det her. Det her er nok det beste jeg har vært borte i. Men det koster 70 millioner. Konklusjon. Det her er et veldig godt eksempel på hva vi ikke skal gjøre det. Det er feil på alle plan. På mangel på målsetting. Fryktelig alvorlig. Ingen forståelse av oppgaven. Også veldig alvorlig. Uklar terminologi. Underlig operasjon av brukersnitt. Svak teknisk løsning. Svak sikkerhet. Svak responstid. Det er en fordel at det er mye å lære av det her. Det her er sånn vi ikke skal gjøre det. Da tar vi pause til 10:30. Og så skal vi finne en bedre løsning på det her i neste time. Yes. Kvarter, ja. Kanskje vi skal skru av den.